tanken med Byrå på tur, det er å tilgjengeliggjøre de unike plassene vi har rundt i Norge for norske merkevarer. Konseptet startet vi midt under covid i 2020, og nå blitt et konsept hvor vi gjennomfører 3 turer hvert år. Vi er jo veldig glad i landet vårt, og vi er jo heldige som har hele Norge som location. Det setter vi veldig pris på, og det er jo det vi ønsker å utnytte med disse turene her.